President, som sagt så mener jeg at dette er en viktig diskusjon. Men jeg er nok ikke helt overbevist om at Sosialistisk Venstreparti har løsningene på dette. Eller det var en grov underdrivelse. Jeg er overbevist om at de ikke har løsningene på dette. Men bare noen kommentarer til det interpellanten tar opp. Altså, det er helt riktig at enhver økonom, nesten, uten unntak. De vil si to ting. De vil si at for det første så har skatt noen konsekvenser. Også det andre de vil si, det er at det er mye bedre å beskatte eiendom hardere og beskatte for eksempel arbeidende kapital, eller kapital, annen type kapital, mildere. Så SVs løsning med å bare beskatte kapital hardt, altså både eiendom og bolig og alt annet også hardt, er ikke noe bidrag til norsk næringsliv. Det er snarere tvert imot. Og så er det andre poenget, og det er at det er jo en grunn til at vi som sitter i denne sal ikke bare er økonomer, ikke bare hører på økonomer. For det er helt åpenbart for eksempel at gjeldsfradraget, som folk flest i Norge nyter godt av, også har den konsekvens at det blir lettere å investere mer i bolig, betale mer for bolig, ta på seg større lån. Helt åpenbart. Samtidig så er det også åpenbart at hvis du hadde hatt en statlig boligskatt som folk flest i Norge betalte, så ville også det dempet investeringslysten i Norge. Men det er rene økonomiske poenger. Så samtidig kan man stille seg spørsmålet, hva ville gjort med vanlige folks lommebok og økonomi i Norge? Det er sånn at veldig mange økonomer, nettopp fordi at de utelukkende bruker økonomiske perspektiver på dette, er blinde for eksempel verdien av boligeierskap i norsk historie, verdien av at folk flest også som et sosialt utjevningstiltak eier bolig i Norge, ikke må leie bolig, at vi relativt sett sammenlignet med mange andre land har lav terskel inn i eiendomsmarkedet, og at ting som for eksempel rentefradraget er et viktig bidrag til middelklasse velferd i Norge. Og det betyr at, president, jeg mener at det er fullt mulig å gjøre noe med dette uten at man starter med å enten innføre en statlig boligskatt for alle, eller starte med å fjerne fradragene for gjeld. Det fornuftige er å gjøre det regjeringen gjør. Nemlig gjøre noe med formuesskatten, både senke den totalt, men samtidig øke verdsetningen av eiendom, sånn at det alt i alt blir litt mindre gunstig å investere i eiendom, sammenlignet med å investere i andre objekter, altså stort sett vil det være aksjer eller arbeidsplasser direkte inn i bedrifter.